Nå vi på Revetal i Vestfold. Her sprer vi slam. Vi innleid for å dra vognene til Hillestad Landbruksdrift, som driver med slam. De har tre, egentlig snart fire, sånne Picon-vogner, som jeg og to andre er innleid for å kjøre for dem. Vi er stort sett to eller tre vogner som kjører rundt, og så har vi med gravmaskin, 20 tonner med stor skuff. Og så kommer vi rundt og sprer slam for de som velger å ta imot slam. Stort sett så er det vel mellom kanskje fra 5 til 14 tonn på målet. Litt avhengig av type slam eller ja, forskjellige ting. Og så er det vel stort sett fra en 500 til 2000 tonn på hver haug, sånn cirka. Og så sprer vi vel cirka en ja, fra vi har vel vært nede i 25 000 tonn kanskje i året da, men i år er det ekstra mye. Vi har hatt en bløt høst i fjor, så det ble ikke kjørt ut noe særlig og spredd noe i fjor høst, og slammet kom jo jamt og trutt. Og i tillegg til at det er en del ekstra slam i år, så i år så er det vel litt over 35 000 tonn som skal spreas ut nå i våres da. Det er travel året nå. Ja, det blir ganske hektisk, men med tre litt romslige vogner og en effektiv gravær og et litt... Vi prøver å legge opp et opplegg, så vi kjører ganske så fulle dager, og da går det ganske greit. Vi har vel først i år at vi kjører med tre vogner da. I fjor så hadde vi vel tre vogner da også, men da var det mest i nødsfall. Så, men når vi har ligget på to vogner og en ganske kurant jobb, så har vi ofte ligget på en rundt 100 tonn i timen. Ikke hver altså, men 50 tonn på hver da, i timen. Det er nok det kanskje ikke et snitt, men at vi, når vi liksom alt er i gang og det er kurant, så ligger vi fort oppi det altså. Altså, dere sprer annet materiale med disse vognene? Ja, vi sprer litt av det tallet også. Så det er jo primært slam vi driver med. Vi har noen små talljobber, men vi er litt ute på litt talloppdrag også. Det er veldig gøy, for det er da de vognene virkelig kommer til sin rett. Det er ganske store spredevalser som kutter opp tallet veldig godt og hever veldig strøken spredebilde etter tallet. Og særlig hvis det er litt halmballekjerner eller stein og sånne ting. Altså, det er utrolig hva som kommer ut av de vognene der. Men dette slammet, det er seigt og fælt. Ja, det er veldig forskjell på slammet også, da, men det hender ofte vi er borte i noe seigt, fælt slam, ja, og det er plundret og spre pent, men ja, det er det vel med alt egentlig. Du sprer jo selvfølgelig litt mer rett bak vogna enn det du gjør til sidene, så hvis man skal prøve å legge et ganske javnt dekke, så må man kjøre opp i noe av det som er spredd da, for å få det jamt, og da ligger den vel kanskje på en ja, 5-6 meter mellom hvert drag, kanskje. Her er de der to største da, som vi har mest erfaring med. Vi har fått bestilt ei litt mindre ei til. Vi har jo hatt en et par år som er litt mindre. Den har vært litt sånn reserve- og hjelpevogn, men det er de to store vi har mest erfaring med. Nå er det ikke så stor forskjell med dem, men kanskje et lite minus med dem har vel vært at de er litt i overkant store. Men en må jo ikke peke på det største i katalogen da, for så vidt. Så det finnes, de har jo mindre, men de er veldig høye og litt sånt da. Så vi var litt sånn skeptiske med en gang. Vi var vant, jeg har kjørt mye med Samsung tidligere, og det er en veldig snuggen, lavbygd vogn. Og vi var litt skeptiske i starten, men når vi fikk begynt å bruke dem litt, så er det en enorm kapasitet. Det er veldig lite plunder. De er veldig enkle og veldig solide. Vi stoler veldig på båndbeltet. Det er veldig grove kjettinglenker, og det er... ja, vanvittig mye stein og drit som kommer ut bak uten at det er spetting. Jeg tror faktisk ikke vi har vært bak der og spettet ut den eneste stein.
Og det nok ikke fordi at det mindre stein i det vi kjører. Men du hører rumle litt, og så kommer det ut svære gomlinger. Og spesielt da når vi har vært på tallejobb her og fått i noe halmballer som ligger i haven, og du har litt vondt i magen, og så plutselig så de vekk baki der. Det imponerende hva som går imellom. Og blitt veldig glad i de vognene. Så de minusene med at de så høye og litt sånn, det har gått bort. Men nå skal det sies at vi 95% av det vi kjører jo opplastet med 20 tonner og sånn, da, så det gjør jo ikke så mye at de litt høye. Det var jo egentlig toppkarmer på de store vognene som bygde en 30-35 cm som vi plukket for noen år siden. Så det følte vi hjalp litt, for det blir jo fylt fulle lass uansett hvor mye kubikk du har plass til. Så der måtte vi justere det litt ned. Det jo noe fjøring på draget der og sånn da, men det klart humplere så humplere jo uansett da. Og det vel kanskje de to store jo på en måte vogner som sikkert bygd for mye større traktorer enn det vi har satt på dem. Så hvis du kommer ned til den lille igjen, så det jo den oppleves som veldig, veldig ålreit å kjøre med. Den veldig stabil og fin. Og den jo ikke så liten heller, det vel en 13,5 kubikk. Så den veldig fin, også oversikt egentlig greit. Du ser jo ingenting oppi vogna fra traktoren. Det en veldig høy, tett framvegg. Og det en kjempefordel med tanke på sprut for eksempel. Kanskje kommer en stein forover, og det veldig greit å ha den framveggen der. Men den hindrer jo sikt da, men vi fikk montert kameraer foran i framveggen, og det fungerer veldig, veldig godt. Men det vi helt dønn avhengig av. Så hvis det kameraet havarerer, så tror jeg vi må gå og reparere det før vi får kjørt noe mer. Så det litt heldig, så han i graveren veldig forsiktig med det kameraet øverst der. Men det har gått bra til nå, vi har ikke knust noen kameraer faktisk. De to store så det styreboks. Så når du kommer fram til haven så starter du olja, setter på olja og så åpner opp bakveggene, starter kraftuttaket og kjører opp bakveggen holdt jeg på å si, eller den der bakdøra eller. Og setter i gang båndbeltet. Og der det en veldig stor forskjell fra det vi var vant tidligere, med særlig med tallet og litt seigt tallet. Så var det mye du satt i gang, og så orket det ikke å dra, og så måtte du reversere litt, og så begynte du å dra, men så kila lasset seg litt fast, og så måtte du litt fram og tilbake med beltet og jobbe litt da, hvis det var seigt tallet du drev og spredde. Det veldig enkelt nå, jeg tror ikke vi har reversert den eneste gang faktisk når vi har spredt tallet. Det bare å starte opp, og så kjøre det ut. Nå ble de der to store vognene, de bestilt med litt sånn ekstra nedgiret girkasse, for at de skal være sprekere. Og det merker vi jo, det stopper jo aldri. Men det kanskje et lite minus egentlig for oss da, for når vi kjører slammet så kunne vi tenkt oss å ha litt høyere hastighet på båndbeltet. Så på den lille vogna bestilt litt annerledes, så den litt mer hastighet på. Så der fungerer det bedre. Så det litt sånn gi og ta. Det veldig greit å slippe å plundre med at båndbeltet ikke orker å gå, men det går litt sakte. Så ja. Og så den ene vognen har noen bakluker. Ja. Nå det jo bare den ene som her i dag, da, men de to store som jeg sier, dem har bakluker. Eller bakdører, eller hva man skal kalle det. Og det synes vi fungerer veldig, veldig fint. Det noe du lokker igjen over spredevalsene når du ikke sprer, og så bretter du dem 180 grader ut, altså står 90 grader ut på hver side. Når du sprer, også når du sprer langs kant der, så kan du lokke den ene halvveis igjen, så den står rett bakover. Og da sprer du egentlig mot den veggen, det blir litt klumpete og litt mye materiale akkurat der som det detter ned. Men da detter i hvert fall ned på jordet, og du kan kjøre veldig mye lenger ut på kanten. Uten å sprute på biler og huser og hager og veier og ja, sånne upopulære steder. Så det vi veldig fornøyde med. Det jo ganske enkelt vedlikehold egentlig. Det litt smøring.
Smørepunktene sitter ganske greit. Bak så er det noen samlet smørepunkter, og så er det noen lager under. Og den minusen med at den er så høy, det er jo en fordel når du skal under å smøre, da, for det, kan jo, det er god plass under her. Så det er ganske kurant. Her så har vi vel en service på det en gang i året, stort sett, og går over litt. Så det virker som veldig holdbare saker, synes vi da. Du er jo gårdbruker, du er jo ikke bare traktorkusk. Nei, nei, jeg er ikke det da. Jeg er litt bonde også. Hvordan går nå om dagen, våren og full aktivitet på slam? Nei, det er jo sånn vi liker å ha det da, at det er full fart på flere ting samtidig. Så det er... Det blir ganske hektisk da, noen perioder. Men det er jo sånn vi er vant til å ha det, enten om det er ekstra mye snø, eller om det er våron eller slått, eller innhøsting, så er det noe sånne topper som en må avvikle. Da lykke til med våron nå da. Jo, takk for det.